moro, og så lurt å bruke anledningen til å kjøpe seg ned og drikke på nå. Og ta gjerne en jeger også, vi har på afterski! Ja, nå er dere spente. Det er jeg også med å innrømme. Dette er jo veldig... Den låten som var nå, som heter Pine, det er jo liksom litt i gjennomgangsmelodien her. Man er jo litt gære når man gjør sånn som dette her. Så det er et prosjekt som jeg har holdt på med i litt over et år. Det er jo en gammel guttedrøm, egentlig. Og takk til den mannen som står der, som heter Kristoffer, som er min gitarlærer. Han er utrolig flink. Så han har fått utfordret meg, så det er en av grunnene til at vi er her. Det er en utfordring. Å spille litt i band og være litt gæren og så videre og så videre. Så det skal vi da begynne med etter hvert. Så jeg prøver å realisere en slags liten guttedrøm. Og det må man gjøre når man passerer 60. Ellers så kan det bli for sent. Så tusen takk for at dere kommer. Dette er jo veldig, veldig mange og flotte mennesker som er her. Det er virkelig veldig, veldig hyggelig. Og jeg tror det skal bli bra stemning. Puben her er jo kjempehyggelig. Det er veldig intimt og hyggelig, så det skal bli bra. Og det er nok å drikke på, er det ikke det? Jeg håper det. Ja. Så det var i grunn det korte jeg hadde tenkt, og vi tar en liten skål for... Skål, Tor! Skål, Tor! Ja, hyggelig! Ja, nå... dere som kjenner meg godt, Magne for eksempel, han vet at jeg liker at folk blir litt bedre kjent, og at det liksom løsner litt på stemningen. Og man ser det at for eksempel mine venner fra Gourmetklubben, de står der og henger der og prater om renten og litt så forskjellig. Så har du de gamle skivennene, de står der og prater om forholdene i Hemsedal og så videre og så videre. Og så har du treningskameraten min som tar deg bort. Ja, hvor mange tok du i push-ups her om dagen? Så det blir gjerne de samme man snakker med. Og det er jo veldig hyggelig selvfølgelig, men da blir man jo ikke kjent med noe nye. Og her er det jo en del single, og en del som kanskje tenker at de er single, og så er det... Så her er det mange muligheter. Så det jeg vil at dere skal gjøre, det er at dere har drinken i venstre hånd. Venstre hånd? På høyre hånd bruker vi til å hilse med, og så gjør du hva den hånden er. Hei, det er Tor. Vel. Ja, og så går vi videre til neste. Hei! Ja, kan gå til klem nå da. Det er noe gjerne. Man må kyss. Ja, skjønner dere? Alle gjør dette her nå. Så begynn å hils på folk alle sammen. Alle? Ja, men hils igjen! Det er noe. Bare hyggelig spørsmål. Hei! Hei! I traveled each and every heart.
was down, I ate it up and spit it out. I faced it all and I stood tall. I love, I laughed and cried, I had my fill, my share of blessing, and now, as tears subside, I find it all so amusing to think. Man, what has he got if not himself? Then he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows. Tusen takk! Nå kommer damen! Nå blir det sikkert ny dans og moro, så lurt å bruke anledning til å kjøpe seg ned og drikke på nå. Og ta gjerne en jeger også, vi på afterski! One, two, three. Om å stå her fremme med mikrofonen og si 1-2 testing. Da tenkte jeg måtte bare si det, altså. Ja, dette en låt som følger opp litt det som var den låten som gjorde at vi kom I gang, nemlig Splitter Pine. Du begynner å gjøre det litt tidligere. Og det Born to be Wild. Yeah.
De heter jo i dag Tor and After Skills. Og dere kjenner jo meg, så jeg tenker å introdusere meg selv. Så har vi resten av bandet. Vi har da Lars på bass. Så har vi Erik på trommer. Og så har vi Vemund på både keyboard og gitar. Veldig imponerende. Og så har vi Kristoffer Stokke Clapton ute her. Min kjære gitarlærer. Vi har lagt opp sånn at vi øker vanskelighetsgraden gjennom nummerne, så det neste nummer blir litt vanskeligere enn forrige. Så, men dere må være med, og det er lov å... Har dere noe å drikke på? Ja! Veldig bra. Skal vi se, hvor bra vi nå, ja. Ja, vi der. Please hurt
sure gamle gubben. Nå skal vi, dette en låt som betyr mye for hele gjengen her, og mange, altså, noen som kjenner meg og min musikksmak. Jeg ble jo aldri blodfan av Beatles og Stones og alle disse her, men når jeg hørte Tom Petty og The Heartbreakers, da ble jeg jo blodfan, og fikk heldigvis sett han i Frognerballet før han forsvant, og han forsvant jo i fjor, så det en liten låt. Till han. He found a nightclub he could work at the door. She had a guitar and she taught him some chords. The sky was the limit. Chin-chin.
Fagus som skjøter på Thor og Andy Asherskir, så det hele diskografien der. Den svær! Som vi har spilt. Ja! Og da lurte vi på hvilken vi tar ikke Final Countdown med en gang igjen. Det litt greit. Hard to be won! Yeah! Wow, wow, wow! Da foreslår jeg at dere kjøper dere en øl og en jeger, fortest mulig, mens vi tuner litt og så videre og så videre. Så vi klare om et par minutter.
hvem er av damene som liker kare som sharp dressed? Nei, ja, det en definisjon. Ikke i kveld, si. På en vanlig uke så liker de sharp dressed man, men ikke på en lørdag på afterski. Sharp dressed afterski. Hvem verst kledd? Det de som går hjem med flest bryder I kveld. Oh, my God.
Vi tar splitter. Ja, ja.
dette, og det går på slutten her, da. Men det masse muligheter. Jeg kjenner. Det lov? Nei, jeg skal gå her. Jeg bare snarere, hvor flau skal jeg bli? Synes det lurt at du kjenner deg? Ja, ja. Vi kjemper da. Da er det bra. Her. Ja, du ser. Ja, det er bra. Så lenge du styrer deg, så går ting veldig bra. Ja. Og så er det lurt å kjempe seg noe i barn snart. Og nå kan man nesten si at lukket arrangementet begynner. For de som eventuelt er etternølere. Nå begynner jeg å kose meg. Jeg spiller sammen med Rolingsson også. Jeg kjenner. Er det lov? Nei, jeg skal gå her nå. Jeg bare snarere, hvor flau skal jeg bli?